I denne videoen trener du norsk gjennom ekte hverdagssituasjoner. Vi ser på helse, stress, jobb og livet generelt. La oss begynne. Stress i hverdagen hos legen. Hei. Vær så god, sett deg. Takk. Hva kan jeg hjelpe deg med i dag? Jeg har ikke følt meg bra den siste tiden. Kan du forklare litt mer? Ja. Jeg er veldig trøtt hele tiden. Jeg har hodepine nesten hver dag, og jeg føler meg svimmel av og til. Hvor lenge har dette vart? Kanskje 3-4 uker. Det blir ikke bedre. Har du feber? Nei, ikke feber. Men jeg føler meg svak. Hvordan er søvnen din? Ikke så bra. Jeg sover sent og våkner tidlig. Jeg føler meg sliten når jeg står opp. Jobber du mye for tiden? Ja. Jeg jobber fulltid, og det er mye stress. Har du barn? Ja, 2. De er små. Da er det mye ansvar. Ja. Det er det. Hvordan er kostholdet ditt? Ærlig talt. Ikke så bra. Jeg spiser ofte sent og noen ganger bare fast food. Drikker du nok vann? Nei, jeg glemmer det ofte. Jeg drikker mest kaffe. Hvor mye kaffe? Kanskje 4-5 kopper om dagen. Røyker du eller drikker alkohol? Jeg røyker ikke. Alkohol bare i helgene, litt. Trener du eller beveger du deg mye? Nei. Etter jobb er jeg for sliten. Jeg forstår. Har du smerter andre steder i kroppen? Litt vondt i nakken og skuldrene. Sitter du mye foran PC? Ja, nesten hele dagen. Det kan forklare hodepinen. Er det alvorlig? Det høres ikke farlig ut, men vi bør sjekke noen ting. Ok. Jeg vil ta noen blodprøver. Hva sjekker dere da? Vi sjekker blant annet jern, vitamin D og stoffskifte. Greit. I tillegg vil jeg gi deg noen råd. Ja, gjerne. Prøv å legge deg tidligere. Mindre skjerm på kvelden. Det blir vanskelig, men jeg kan prøve. Drikk mer vann. Reduser kaffe litt. Det må jeg nok gjøre. Beveg deg litt hver dag. En kort tur er nok. Bare en tur? Ja. Det er bedre enn ingenting. Det høres mulig ut. Hvis blodprøvene er normale, ser vi på stress og livsstil. Så det kan være stress?
Absolutt. Kroppen sier ifra. Det gir mening. Vi ringer deg når svarene er klare. Takk. Det føles godt å bli tatt på alvor. Det er bra. Ta kontakt hvis det blir verre. Det skal jeg. Takk for hjelpen. Jobb og helse. Har du litt tid til en prat? Ja, selvfølgelig. Sett deg. Jeg vil snakke om arbeidssituasjonen min. Ok. Hva gjelder det? Jeg føler meg veldig sliten og stresset for tiden. Er det arbeidsmengden? Ja, det er mye ansvar og korte frister. Har dette påvirket helsen din? Ja. Jeg sover dårlig og har ofte hodepine. Det er ikke bra. Jeg liker jobben, men tempoet er for høyt nå. Hva tenker du kan hjelpe? Kanskje litt fleksibel arbeidstid, eller færre oppgaver en periode. Det høres rimelig ut. Jeg vil gjøre en god jobb, men også ta vare på helsen. Det er viktig. Vi kan justere arbeidsmengden midlertidig. Takk. Det setter jeg stor pris på. Si ifra tidlig neste gang. Det er derfor vi har disse samtalene. Sunn livsstil, små endringer. Du ser friskere ut enn før. Jeg har gjort noen små endringer. Som hva da? Jeg går tur hver dag, selv om det bare er 20 minutter. Det er bra. Jeg har også begynt å spise frokost. Det gjorde du ikke før, sant? Nei, jeg hoppet ofte over det. Hvordan er energinivået nå? Litt bedre. Jeg er ikke like trøtt. Trener du noe mer? Ikke trening, men mer bevegelse i hverdagen. Det er nok for mange. Ja, jeg prøver å ikke gjøre for mye på en gang. Små endringer varer lengre. Nettopp. Det er planen. Sykt barn. Hei, jeg ringer fordi barnet mitt er sykt. Ja, fortell litt. Barnet er 4 år og har høy feber. Hvor høy feber snakker vi om? Rundt 39 grader. Hvor lenge har barnet hatt feber? Siden i går kveld. Har barnet hoste eller sår hals? Ja, litt vondt i halsen. Har barnet spist og drukket i dag? Veldig lite. Har barnet vært slapt eller uvanlig stille? Ja, mer enn vanlig. Har barnet smerter i ørene eller magen? Nei, bare halsen. Har dere gitt febernedsettende? Ja, paracetamol. Hjalp det?
Litt, men feberen kommer tilbake. Det er vanlig. Pass på at barnet får nok væske. Skal vi komme inn til undersøkelse? Hvis feberen varer mer enn 2 dager, eller barnet blir verre, bør dere komme. Ok. Ring igjen hvis du er bekymret. Takk for hjelpen. Det er helt i orden. Mental helse. Du ser veldig sliten ut. Jeg føler meg helt tom. Hvor lenge har du hatt det sånn? Flere måneder, egentlig. Hva tror du er årsaken? Jobb, ansvar og for lite hvile. Tenker du mye på jobb hjemme også? Hele tiden. Jeg klarer ikke å koble av. Hvordan er søvnen din? Veldig dårlig. Jeg våkner ofte og tenker. Føler du deg motivert på jobb? Nei. Alt føles tungt. Har du snakket med noen om dette før? Nei, jeg har bare holdt det for meg selv. Det er mange som gjør det, men det hjelper ikke. Jeg vet. Jeg er bare redd for å virke svak. Å ta vare på helsen er ikke svakhet. Kanskje jeg bør snakke med legen. Det synes jeg. Jo tidligere, jo bedre. Ja. Jeg vil ikke bli helt utbrent. Depresjon, samtale med terapeut. Hvordan har du hatt det den siste tiden? Jeg føler meg veldig trist og tom. Hvor lenge har du hatt det slik? I flere måneder. Har du energi i hverdagen? Nei, nesten ingen. Hvordan er søvnen? Enten sover jeg for mye, eller så får jeg ikke sove. Har du glede av ting du likte før? Nei, ingenting føles gøy lenger. Hvordan går det på jobb? Det er veldig tungt. Har du tanker om at livet ikke er verdt å leve? Noen ganger, ja. Takk for at du sier det. Det er viktig. Jeg var redd for å si det. Du er ikke alene, og det finnes hjelp. Hva slags hjelp? Samtaler, støtte og noen ganger medisiner. Må jeg ta medisiner? Ikke nødvendigvis. Vi finner en løsning sammen. Det er godt å høre. Det første steget er at du kom hit. Ja. Det var vanskelig, men riktig. Migrene, samtale med lege. Hei. Hva gjelder det i dag? Jeg har sterk hodepine. Hvor ofte får du hodepine? 2 til 3 ganger i måneden. Hvordan føles smerten? Det dunker i hodet, og jeg blir kvalm.
Det på en side av hodet? Ja, nesten alltid. Blir du følsom for lys eller lyd? Ja, jeg må ligge i et mørkt rom. Hvor lenge varer anfallene? Fra noen timer til en hel dag. Har du sett noen mønster? Det kommer ofte når jeg er stresset eller sover lite. Har du prøvd smertestillende? Ja, men det hjelper ikke alltid. Det høres ut som migrene. Finnes det behandling? Ja. Vi kan gi medisiner som tas tidlig i anfallet. Må jeg ta dem ofte? Bare når du kjenner at anfallet kommer. Ok. Det er også viktig med regelmessig søvn og mat. Det må jeg jobbe med. Mange får færre anfall med små endringer. Jeg håper det. Angst, samtale med terapeut. Hvordan har du hatt det i det siste? Ikke så bra. Jeg er ofte redd uten grunn. Hva skjer i kroppen din når du føler slik? Hjertet slår fort, og jeg føler at jeg ikke får puste. Hvor ofte skjer dette? Flere ganger i uken. Kommer det plutselig? Ja, helt uten forvarsel. Har du tanker om at noe farlig skal skje? Ja, jeg tror ofte at jeg skal besvime eller dø. Har det skjedd før? Nei, aldri. Det er typisk for angst. Det føles veldig ekte. Det forstår jeg. Angst kan være veldig sterk. Jeg unger mange steder nå. Hvilke steder? Butikker, buss og møter. Har du snakket med legen om dette? Nei, jeg har skammet meg. Det er ingen grunn til skam. Tror du det kan bli bedre? Ja. Med samtaler og øvelser blir de fleste bedre. Det gir meg håp. Astma hos legen. Hei, kom inn og sett deg. Hei. Takk. Hva kan jeg hjelpe deg med i dag? Jeg har problemer med pusten. Kan du forklare litt mer? Jeg blir fort tungpustet, spesielt når jeg går fort eller tar trapper. Hvor lenge har du hatt dette? I flere måneder, men det har blitt verre den siste tiden. Har du hatt astma før? Ja, da jeg var barn. Bruker du inhalator nå? Ja, men ikke hver dag. Når bruker du den? Når jeg føler at det er vanskelig å puste. Hjelper den? Ja, men bare litt. Har du hoste, spesielt om natten? Ja, jeg våkner ofte av hoste. Blir det verre i kald luft eller ved trening?
Ja, særlig ute om vinteren. Det høres ut som astma som ikke er godt kontrollert. Er det farlig? Ikke hvis vi behandler det riktig. Hva må jeg gjøre? Du bør bruke inhalatoren fast, ikke bare når det er ille. Hver dag? Ja, morgen og kveld. Ok. Vi tar også en pustetest i dag. Greit. Hvis symptomene ikke blir bedre, justerer vi behandlingen. Det er godt å høre. På apoteket. Medisin og råd. Hei, Hei. Hva kan jeg hjelpe deg med? jeg var hos legen i går og fikk resept. Har du resepten med deg? Ja, her. Takk. Har du brukt denne medisinen før? Nei, det er første gang. Ok. Da er det viktig at du bruker den riktig. Hvordan skal jeg ta den? Ta en tablett om morgenen, helst med mat. Hva skjer hvis jeg glemmer en dose? Da tar du neste dose som normalt. Ikke ta dobbel dose. Er det noen bivirkninger? Noen kan føle litt kvalme eller hodepine i starten. Er det farlig? Nei, vanligvis ikke. Det går ofte over etter noen dager. Kan jeg ta den sammen med smertestillende? Ja, paracetamol går fint. Unngå ibuprofen hvis legen ikke har sagt noe annet. Hvor lenge skal jeg bruke medisinen? 2 uker. Hvis du ikke føler deg bedre, bør du kontakte legen igjen. Greit. Husk også å lese pakningsvedlegget. Det skal jeg gjøre. Takk for hjelpen. Bare hyggelig. God bedring.